I dag kan klubben nok en gang skrive historie. Stabæks fotballkvinner kan få sitt aller første seriemesterskap med seier over Trondheimsøren I denne kampen, dersom resultatet på Røa også går Stabæks vei. Og derfor selvfølgelig Yngve Hallén, fotballpresidenten, til stede på tribunen. Og vi skal selvfølgelig forsøke å holde dere oppdatert på hva som skjer på Røa-banen. Vi skal også kunne få vise dere eventuelle skåringer I oppgjøret mellom Røa og Kolbotn. Det jo ikke noe enkel match det heller for Røa, de regjerende seriemesterne. Og herlig stikker til Lisa-Marie Woods, avslutningen utenfor. Ja, det en stor sjanse for Stabæk. Kommer på et sugende løp der. Woods, og passningen god. Ja, det veldig fin timing I løpet, og passningen fra Moore blir slått nøyaktig når den skal. Nå det altså en posisjon hvor de kan avgjøre det selv. Siri, nå det Grønli. Ja, det blir en bra ball til Christy Moore, som brenner til! Og Stabæk skårer først! Christy Moore, den notoriske måljegeren, gjør det I det vi passerer kvarteret på Nadru. Ja, flott avslutning fra Christy Moore. Forferdelig bekkspiller Camilla Åseng, som går alt for langt inn I banen og står I ryggen på og stopper Solfrid Andersen. Caroline Graham Hansen forserer inn I 16, Graham Hansen, og prøver seg. Torbjørnsen leder. Under press nå, Trondheimsøren. Stabæk jakter mål nummer to. Ser vi hva fart betyr I fotball I dette tilfellet med Caroline Graham Hansen. Setter bare fart forbi Ida Flak. I steget. Drar seg forbi. Trine Rønning til Solveig Gullbrandsen. Mål på farten igjen. Graham Hansen, herlig gjort av unge jenta, og se de fintene, skal du gå hele veien! Åh, det strålende gjort! Det en fantastisk prestasjon av Caroline Graham Hansen! Ja, det var en nydelig scoring, og frekke dragninger inne I feltet til Trondheimsøren, og en velfortjent scoring. Forsøkte jo også på dette litt tidligere omgangen, men da ble hun gående bare på tvers. Nå kommer vi med en flott retningsvarmring, og hamrer den inn I lengste. Fortsetter Stabæk å angripe. Kommer med venstrebekken Line Holter. Så til Woods. Og Gullbrandsen legger igjen. Woods på skudd! Åh, har du sett for en fotball, Frode? Strålende! Ja, det fantastisk. Bare vektspillet I forkant av skåringen. Så kommer avslutningen, og det ikke noe lukk øynene strak brist. Det kontrollert. Hun setter den ballen der som hun sikter, og da det umulig for Ingrid Torbjørnsen. Fortsett, tar ned den på 16, kan spille Marita Eide, det ingen offside, og så inn igjen foran mål. Der fortsett, avslutningen blir for svak med venstrefoten fra Gunilla Fortsett. Sund, for det var et pent forspill, legger den flott ned til rette for seg selv, og ser Eide når hun på vei igjennom. Like smart legger hun den 45 grader. Så Siri Noreide Grønli, jenta fra Høyanger, løfter over Klavenes, og Moore på bakerste, plukker ned den, og så til Woods, og en herlig avslutning I tverligger fra Woods. Ja, fin avslutningsteknikk, Lisa Marie Woods. Kort tilslag. Konsis. Alle noe tvil når hun får muligheten. Trondheim Sørens gulkledde. Kan det smelle fra Caroline Graham Hansen. God redning av Ingrid Torbjørnsen. Hun kan ikke se den ballen så tidlig. Veldig bra redning av Ørnkeeper. En flott avslutning. Hun legger seg over på siden der Hansen og presser den under tverleggeren. Bare sekunder igjen av tilleggstiden. Sen takling. Frispark for Klavenes. Det har også kommet et kort her I det som har vært en relativt lettdømt kamp. Det ser ut som Lene Vredesen får kampens eneste gule kort. Ingenting å si på den avgjørelsen. Kommer alt for sent inn og delvis bakfra, men der det avgjort. Der det sikkert Frode Stabæk. De blir seriemester 2010. De gjorde jobben selv, og I tillegg så fikk de hjelp av Dan Eggens jenter Kolbotn, som gjorde jobben på Røa. En stor prestasjon, en stor sesong av Stabæk.